Ja, administrerende direktør i Rusbehandling Midt-Norge. Det er godt han har sagt mye mer om enn det, men det skal ikke jeg gjøre nå da. Vær så god dag. Det er bra at du ikke gjør det, Stedar. Du skal ha en PowerPoint-presentasjon, så jeg tenkte jeg skulle få lagt opp her. Hvis vi gjør sånn. Det er godt å se at det er fullt hus. Det er veldig bra. Et av poengene som ikke står i programmet er jo nettopp å samle feltet. Og det har vi klart. Ser at det er nesten fullt hus, og det er representanter fra alle deler av det hjelpeapparatet som vi utgjør, og det er kjempebra. Det er poeng i seg selv. For å ønske dere velkommen da, til Trondheim og til Britannia. Stiftstaden, to dager, bredt sammensatt program, vi gleder oss. Og jeg har tenkt å snakke litt i innledningen min om hvordan vi har løst brukermedvirkning i Rusbehandling Midt-Norge. Og har tenkt å si litt generelt om foretaket. Jeg vet ikke hvor godt det er kjent. Såpass, ja. Vi får starten på nytt. Der tenker jeg vi er. Ikke det, nei. Det er lysbildet, merker jeg. Sånn er det. Hva dere kan? Jeg har kompetansesenter. Vi skal gå øverst, og så starter vi derifra. Der tenker jeg vi starter. Nei, det går bra. Der er vi. Det bildet her, det er da spesialisthelsetjenestedelen av det tilbudet vi har i Midt-Norge. Så jeg bruker mye tid på den. Men altså, sørge foransvaret er Helse Midt-Norge sitt, og så har man da operative helseforetak under, som er ansvarlig for utførelsen av tverrfaglig spesialisert rusbehandling for rusmiddelavhengige. Og det gjelder alle sykehusene. Som dere vet, da, i Midt-Norge så ble det etablert et eget foretak for institusjonsdelen av behandlingen, og det kommer jeg altså litt tilbake til. Hvorfor et eget foretak for rus? Jo, det var viktig med ledelsesmessig forankring høyt i organisasjonen, men det var også viktig med den som står midt på her, brukermedvirkning. Så vi har altså et eget brukerutvalg som består av tidligere brukere og pårørende, og det er et særdeles aktivt utvalg. De trekkes da med i utviklingen av tjenestetilbudet, og jeg skal love dere at det er en gruppe som sier fra, og det er veldig positivt. Den gruppa blir også da ansvarliggjort ved at de også har, eller lederen har møterett i styremøtene, og det tror jeg er et viktig poeng. Altså det at man trekker folk inn til bordet, har en diskusjon, i stedet for at man får de her avisoppslagene som gjerne låser situasjonen. Så det har vi gode erfaringer med. Vi har også et eget utvalg for LAR, altså legemiddelassistert rehabilitering. Grunnen til at vi har valgt det, det er at vi ønsker å ha brukerkompetanse tett på der vi da produserer behandlinger. Det er et forferdelig ord å si produsere, men jeg håper dere skjønner hva jeg mener. Det også har vi stor tro på at vi skal få videreutviklet, og det er da et utvalg som henger sammen med det store brukerutvalget. Foretaket skal evalueres i høst. Konklusjonen foreligger i januar 07, og vi er litt spent på hvordan det ser ut da i Midt-Norge i forhold til resten av landet. Men vi er rimelig godt fornøyd. Her er apparatet våres. Det er en liten administrasjon, det er 6 stykker i administrasjon, 3 av oss er her i dag. Stedet har nevnt Midt-Norsk kompetansesenter for rusfaget, som nå da er trekt inn som en egen del av helseforetaket våres, og det er viktig. Fordi vi ønsker altså at den kompetansen som MNK Rus har, skal brukes på tvers. Og det er jo derfor vi har samlet såpass mange her også, at vi skal jobbe på tvers. Også litt viktig å si opp til øverste venstre på bildet her, så er det avtaleenheten, det vi har i grått. Det er Tyrli Stiftelsen, og det er Blå Kors Ladebehandlingssenter, og det er Norske Kvinners Sanitetsforening, Kvinnekollektivet. Og ellers er det da de enhetene vi eier, for LAR Midt står da for Metadonsenteret i Trondheim, sagt litt upresist. Nidarosklinikken i Trondheim, som er en langtidsklinikk for litt eldre, tunge narkomaner. Veksthuset i Molde, et terapeutisk samfunn, i tillegg til at vi har familieavdeling der.
Og Vestmo behandlingssenter både en vurderingsenhet, det en avrusningsenhet og en klinikkavdeling. Og MN-forhus. Tillegg så det mye poliklinisk behandling og behandling i døgnenheter i psykisk helsevern. Tenk dem akkurat på streken her, for at her en samhandlingsutfordring vi har i helse Midt-Norge, fordi at vi har organisert sånn. Men vi begynner å få til det også. Og så har vi et stort antall gjestepasientplasser som vi kjøper. Så det på en måte det spesialisthelsetjenestedelen av tilbudet i Midt-Norge. Så kan vi forlate bildet her før vi også tar med visjon. Altså, hvor skal vi hen? Jo, vi skal gi behandling som gjør at den enkelte kan mestre eget liv uten avhengighet av rusmidler. Det det vi holder med. Det det vi alle holder med. Skal kjapt ta om intensjonene i rusreformen. Det som kanskje var viktigst her, det det som står midt på, altså tilgang på spesialisthelsetjeneste på linje med befolkningen for øvrig. Og da er vi litt inn på det som litt av hovedpoenget mitt i dag. Mye av årsaken til at man ikke har fått tilgang på spesialisthelsetjeneste, det ikke at apparatet ikke har vært der, men det mye holdninger, altså mye negative holdninger, og som den forrige statsråden sa, de som sitter nederst ved bordet. Og den, vi skal utfordre oss litt på akkurat den holdningen, for det har også mye å si for hvordan brukermedvirkningen blir. Det viktige at de holdningene sånn at det blir reell medvirkning, at det ikke blir brukere som bare med som gissel i prosessene. Det kanskje det viktigste erfaringen vi har gjort i de 2,5 årene vi har holdt på. Så må vi få lov til å skrive litt om at vi har faktisk kommet ganske langt i forhold til de hovedproblemstillingene vi har. Vi har nær fordoblet kapasiteten. Det betyr ikke at vi ikke har lange køer, for antall henvisninger bare øker på. Og altså jeg forventer ikke at dere skal kunne lese den tabelen her, men her er gjennomsnittlig ventetid per nivå. Det den piggtråden som egentlig er gjennomsnittet. Og klart, nå ser vi også en økning i totale ventetider, men vi har altså fått dem betydelig ned i forhold til hvordan situasjonen var før 1.1.2004. Det synes vi er vi litt stolt av. Samme med antall på vent. Dere ser på slutten her nå av perioden, så øker antall på vent igjen. Det har med økonomi å gjøre. Jeg kom fra et møte med statsråden i går kveld. Ingen budsjettlekkasjer, men det eneste hun sa som vi kan gripe fatt i, det at rus og psykiatri skal fortsatt prioriteres, slik at det har en høyere vekst enn somatikk. Det kommer også til å gjelde for neste år. Så det betyr at feltet her gis en høy prioritet. Så får vi bare da se til fredagen om det kommer noe poeng. Da legger statsbudsjettet frem. Og da er vi inne på også litt av rammene som jeg synes er viktig for både brukermedvirkning, men også for det at vi da samler folk på tvers. Nasjonal helseplan legges frem som en del av nasjonalbudsjettet på fredag. Det er en tredelt plan, og her synes jeg vi har et virkelig godt poeng som vi bør ta tak i. Det er at den tredelingen går altså på at man blinker ut folkehelse og forebygging som en viktig del i nasjonal helseplan. Og primærtjenestene og spesialisthelsetjenestene. Alle tre er da representert her i salen i dag, og det synes jeg kjempebra. Her har vi altså muligheten til å finne en innfallsvinkel for det som står nederst. Altså, vi må gjøre en kompetanseheving på tvers. Det blir viktig. Og jeg tror at rusfeltet, eller rusavhengighet som problem, nettopp egner seg i et nasjonalt helseperspektiv, fordi det et samfunnsproblem. Altså, vi kan argumentere med en mye bredere effekt enn en kneoperasjon eller en annen somatisk greie. Det synes jeg vi skal ta tak i, for det viktig at mange snakker om effektene av de pengene som stilles til rådighet. Jeg skal snakke så mye om pengene, jeg skal snakke om utfordringene som vi må møte. Jeg vet ikke om dere kjenner dere igjen i det bildet her, men det her er det vi ser i hvert fall. Det som veldig bekymringsfullt, det er at vi ser en betydelig økning i alkoholkonsum. Og det vet vi kommer til å medføre helseskala, og det kommer til å medføre altså sosiale skala. Kanskje spesielt på oss feite 40-åringer, altså de voksne vellykkede her, så er det et poeng at levra våre tåler mer enn ungene våre, altså, i forhold til sosiale skala. Det er et poeng vi bør ta med oss.
Det prosentsatsen som står midt på her, altså 9% av helseskadene relateres til alkoholbruk, det tall fra Verdens helseorganisasjon. Jeg vet ikke om det stemmer for Norge, men det altså for den vestlige verden så det her forskningsbaserte tall. Ganske interessant å se på at 9% i forhold til alkohol og 1% i forhold til narkotika, da kan vi stille oss spørsmål. Har vi riktige innretninger på de pengene vi bruker i Norge? Og ikke minst har vi riktige innretninger på fokuset som i media. Er det ikke sånn at situasjonen på Plata styrer veldig mye av norsk rusmiddelpolitikk? Det er stille spørsmålet. Vi ser også at vi får en spredning utover bygd og småby. Det en kjempeutfordring også i Midt-Norge. Og økningen av medikamenter relativt stor. På slutten så sier vi også at kommunene i varierende grad på banen. Derfor så det så viktig at vi kan møtes på tvers, slik at vi får løftet blikket på utfordringene vi må møte. Derfor så vi over på det vi har av muligheter da, gjennom brukermedvirkning. Jeg tror at hele helsevesenet blir mer brukerstyrt fra vår. Det ser vi fra somatikken. Vi ser at mange kommer med en bunke med utskrifter fra internett om sykdommen sin, og har altså ganske store kunnskaper når de kommer til legen og skal ha enten en undersøkelse eller skal ha en operasjon. Den trenden tror jeg også kommer til å slå inn over rusfeltet. Det kommer mer og sterkere kunnskapsrike pårørende, og det må vi bare være forberedt på, og det rett. Og da blir altså folkehelseperspektivet et springbrett for å si at vi skal ta med pasienter og pårørendes erfaringer. Vi skal også legge vekt på frivilliges innsats. Og vi har i rusbehandling så har vi institusjonalisert da, en frivillighetspris. Den gikk altså til Foreningen mot stoff Innherred i år. Kom med kandidater til innen mars neste år. Vi synes at det viktig å trekke frem enkeltpersoner eller grupperinger som faktisk gjør en kjempeinnsats for den målgruppa vår. Da skal jeg runde av. Ha en virkningsfull konferanse. Bruk tida til å bli kjent med folk. Bygg nettverk. Og jeg kommer til å være her mesteparten av dagen i dag. I morgen har jeg ikke sjans til å være her, men jeg gleder meg til programmet. Så hvis det noen spørsmål om rusbehandling, vet noe eller noe annet jeg kan svare på, så ikke vær redd for å ta kontakt. Ellers følg oss på internetsiden vår. Og da skal jeg si sånn høytid at Herberg konferansen åpnet. Ha en fin dag. Du må ikke høre så fort, Dag. Skal gave opp. Ja, skal gave opp. Det det som betalingen, så da. Da går vi videre i programmet med en gang. Da det Lars Gunnar Lingås, som har en time til rådighet. Hans foredrag heter da Etikkens plass i arbeid med rusavhengighet. Det en stor glede for meg å ønske deg velkommen. Jeg må si litt om deg, hvem du er og hva du har gjort, selv om det blir lite. Og her har jeg da en juksedapp. Det er kvalitetssikring i praksis. Du er da filosof med doktorgrad i etikk fra Universitetet i Göteborg, men har også bakgrunn som sosionom. Har tidligere vært generalsekretær i Humanetisk Forbund. Siste 9 årene så har du drivet enkeltmannsforetak som fagbokforfatter, foredragsholder, og du har drivet undervisning på høyskoler og universitet. Du er eksternt også knyttet til HENÆR-senteret ved Høyskolen i Vestfold. Du vil i dag fokusere på etikkens plass i arbeidet med rusmiddelavhengige. Hvilket verdigrunnlag er det vi som fagfolk kommuniserer gjennom taler, lover, utredninger og handlinger? Hvilke verdier er det vi ikke snakker om? Hvordan kan vi som fagfolk bli mer bevisst vår egen etikk, og hvordan kan det gjøre en forskjell? Vær så god, Lars Gunnar Lingås.
Ja, takk skal du ha. Ja, jeg vil først si at hvis dette hadde vært et seminar i det gamle Hellas, så hadde det blitt kalt et symposium. Og ordet symposium, det betyr drikkegilde. Nå får vi jo se hvordan det utvikler seg i løpet av dagen, men uansett så har jeg som et utgangspunkt at rus har en dobbelt side. Vi har på en måte sånne folkelige uttrykk som at sannheten får man vite av barn og fulle folk. In vino veritas heter det på latin. Men vi har også det stikk motsatte ordtaket, nemlig at når vinen går inn, går vettet ut. Og i forhold til denne problematikken så tror jeg det kan være nyttig å ha et litt reflektert forhold til hvilken rolle rusen spiller i ethvert samfunn. For meg som fornuftsorientert tilhenger av fornuften, så er det klart at det er ikke noen fordel at vettet går ut. Men det er noe med at den prometevske opplysningens ild, den slukner jo lett i møte med væskene fra Bacchus, eller Bacchus. Og så er det på den andre side slik at rusens fravær, den synes ikke i seg selv å være en garanti for at fornuften er nærværende. Og fornuftens nærvær kan veldig lett bli utholdelig uten at vi tar med den undring, den kreativitet og den lyst og den leik som den gode rusens slappe tøyler stundom kan bringe fram. Det betyr at i et mer allmennmenneskelig perspektiv så er det klart at rus, det hjelper oss til å oppleve, slappe på forsvarsmekanismene, dempe på vår angst, men samtidig så har rusen den forferdelige bivirkning at den fører til virkelighetsflukt, og den fører til at vi mestrer livet på en irrasjonell måte. Og dette tror jeg vi skal ta med oss også i møte med våre brukere. En ting er hva dere har av erfaringer på egne vegne i forhold til rusbruk, men det er selvsagt et langt sprang fra en rusbruk på et seminar i Trondheim, og så rusmisbruk og rusavhengighet. Men rusen har mangfoldige ytringsformer, og den grunner jo dypest sett i en kompleks, farlig, irrasjonell og gal verden. For det er vel ingen her som vil hevde at verden er enkel, at den er ufarlig, at den er preget av fornuften, og at den er sunn. Nå er det slik at andres rusbruk skaper angst hos oss andre. Og dette er i seg selv med til å skape store barrierer i forhold til det å mestre livet. Det er dette som kanskje ligger helt til grunn for at ruspolitikk i Norge dessverre i alt for mange år har sortert under kriminalpolitikken og ikke under helsepolitikken. Det er angsten for det annerledes, det er angsten for det andre, det ukjente. Rusmisbrukere og rusavhengige har et komplisert liv. Og vi er veldig dyktige til å trekke opp, som jeg skal komme tilbake til, kategorier og kategorier på tvers og så videre. Og vi snakker om det komplekse liv som mange av tjenestebrukerne har i forhold til sitt eget liv. Men det vi ikke er gode nok til, synes jeg, det er å stille spørsmålet: kan denne kompleksiteten skyldes oss? Jeg blir stadig mer opprørt over at ordet diagnose har mistet sin opprinnelige betydning. Ordet diagnose betyr å gjennomskue. Men de fleste som hører ordet diagnose i dagens samfunn, de forbinder det med en kategorisering. Og kategorisering, det er en vitenskapsfilosof som har sagt, det er den enkleste form for tenkning. Det begynner vi med allerede i spedbarnsalderen, humør, puppen og alle de andre.
og så fortsetter vi. Og vi blir bedre og bedre på å kategorisere. Men det en veldig enkel form for tenkning. Og dette har lagt sitt klamme slør over forståelsen av diagnosen. Og jeg tror det på tide å begynne å børste litt støv av de gode gamle antipsykiatere Leng og Cooper fra 60-tallet, som altså hadde en kritisk vinkling i forhold til den diagnostiske kulturens framvekst. I det medisinske, i det helsepolitiske, i det sosialfaglige området. Hjelpe- og kontrollapparatets oppstykking og arbeids- og ansvarsfordeling gir selvfølgelig en masse kasteballseffekter. Og jeg kjenner ikke tallet på de offentlige utredninger som har hatt som formål å motvirke disse effektene, samtidig som virkningene uteblir. Det på en måte slik at hvis gode intensjoner hos administrasjonen på toppen handler om at nå skal alle samarbeide mer, nå skal alt bli tverrfaglig, tverretatlig, nå skal etatsindelingene mellom kommunalt ansvar og regionalt ansvar og statlig ansvar klargjøres, ja, så det noen bremsemekanismer, noen avvergemekanismer i disse systemene som gjør at stadig vekk blir brukere kasteballer. Jeg tror kanskje noe av dette henger sammen med dere, nemlig at profesjonene innmari gode til å tisse reviler. Og det jo noen som sier at noen av våre fagforeninger i dette området ikke fagforeninger, de sammensvergelser. Men vi kjenner krigen i hvitt, vi kjenner til og med delvis en krig i lilla, og vi ser helt klart tendenser til, og nå kan jeg snakke som gammel sosionom som førte en innbitt kamp i 70-årene mot at avdankede trikkeførere og andre godt kvalifiserte politikere med utsikt til en partikarriere skulle ta våre jobber på sosialkontor. Altså det var uhørt. Og selvsagt har profesjonenes beskyttelse av egen kompetanse også en positiv side. Den verner mot kvakksalveri, og den sørger for at man har kanskje litt peiling på hva man skal drive med. Men den negative siden, det jo da at folk, altså brukere, blir kasteballer. Jeg tror også at kompleksiteten hos oss, hvis vi går veldig ærlig til verks i forhold til oss selv, det handler veldig mye om at vi har en angst for det vi ikke forstår, for det unormale. Og dette kommer til uttrykk i måten vi konstruerer våre fagspråk på, et fagspråk som altså inntar stadig nye varianter, og som det i seg selv et studium verdt å følge med i, men som i hvert fall langt på vei blir et stammespråk. Jeg husker da jeg hadde min førstegangspraksis i uteseksjonen i Oslo i 1970, da var det ingen som kunne se forskjell eller høre forskjell på de som jobbet der og de som var brukere av tjenestene. Vi var likedan kledd, og vi snakket akkurat det samme språket, altså. Og vi hadde på en måte ikke så fryktelig mye kontaktproblemer. Og på et vis kan man si at dette minnet jo litt om liksom det terapeutiske samfunn, hvor altså skille mellom ansatt og innsatt, eller mellom tjenesteyter og bruker, delvis utvisket. Men jeg konstaterer at profesjonskamp, statusjag i det norske samfunn, i hvert fall ikke har virket særlig mye i samme retning, og når jeg ser utover denne forsamling så det pent kledde mennesker som har orden både på frisyre og tøy. Og det betyr altså at kanskje det slik at også skal vi si ytringsformene, språket, den nonverbale kommunikasjonen preget av et de og et vi. Det mulig jeg tar feil, fordi det jo også med i dette bildet at brukernes sammensetning blitt mer komplisert. Noe av det som selvfølgelig også noe vi kan
ta inn over oss som en problemstilling knyttet opp til den kompleksitet vi selv skaper, det jo jakten på den perfekte metoden. Jeg vil ikke beskylde dette seminaret for å jakte på en perfekt metode, altså brukermedvirkning, men altså, det i vår tradisjon en tendens til at våre usikkerheter, våre angster og vår faglige usikkerhet, fordi effekter veldig ofte uteblir i dette feltet, ja, da har vi lett for å ty til de enkle løsninger. Vi har lett for å jakte på de perfekte metodene i et forsøk på å skape og konstruere en metodikk, en måte å arbeide på som vi tror kan løse de fleste problemer. Men gang på gang vi blitt skuffet, og vi har på en måte ikke lært av at kanskje det slik at en god helse- og sosialarbeider i første rekke skal bruke seg selv og utvikle seg selv i sin relasjon til brukeren, og i mindre grad jakte på en importert eller veldig moderne metode. Jeg veldig kritisk for eksempel til den metodeensretting som i dag ligger som en klam hånd over norsk barnevern. La meg så gå over til å snakke litt om verdigrunnlag. Jeg tror det en type verdigrunnlag som vi holder taler om. Og disse talene, de veldig orientert mot de visionære, de teleologiske, de målorienterte verdiene. Vi så det nettopp her i stad, dette med å fremme folkehelse. Det en flott verdi, og det viktig at vi ser sammenheng, for eksempel mellom rusbruk og folkehelse. Vi snakker også veldig vakkert om integrering i det norske samfunn. Vi har visjoner om stofffrihet, vi har visjoner om lovlydighet. Ikke minst har vi i de siste årene fått pusset støv av rehabiliteringstanken, altså det vil si at vi nå har fått en faglig impuls fra de fag, i våre samarbeidsfag, som ikke opptatt av sykdom og sykdomsforståelse, men som opptatt av funksjon og mestring mer enn sykdom og behandling. Og den tenkningen som ergoterapeuter, fysioterapeuter og andre står for, tror jeg vi har veldig godt av å ta inn over oss, også i dette feltet, og begynne å tenke rehabilitering i forhold til nettopp at vi skal ikke hjelpe for mye. Vi skal ikke hjelpe til hjelpeløshet, vi skal ikke skape avhengighet, vi skal hjelpe folk til å mestre sine liv, og da hjelp til selvhjelp et nøkkelord. Gammelt, ja vel, men vi kan godt snakke om det fortsatt. Vi har fått en økende fokus i de høytidlige verdipreferansene vi snakker om på likeverdsproblematikken. Likeverdsproblematikken har sittet langt inne i forhold til de fattigste sosialhjelpsmottagene og i forhold til de rusavhengige. De har på en måte vært nederst på bordet, som du sa, men det grupper som på en måte har fått verdiene ordentlig fremme i forhold til likeverdstanken. Jeg tenker på alle de rettigheter som funksjonshemmede har fått. Jeg tenker på de tingene som handler om, ikke minst, likestilling i kjønnssammenheng. Noe av det som også fremhevet som verdier i forhold til de målene vi har, det jo at vi har fått et fokus på omsorg og lindring. Dette kommer til uttrykk i at mens det for 20 år siden nesten var helt tabu å snakke om terminalpleie til AIDS-syke rusavhengige, fordi de skulle også bli gode snekkere, ikke sant? Så har vi i dag fått et fokus på at jo, omsorg og lindring en verdi også i dette feltet. Det ikke alle som kan rehabiliteres, det ikke alle som har et håp om fremtid. Derfor også verdien omsorg og lindring for de som lider og de som ikke kan
leve i håp, en forferdelig viktig verdi. Så har vi da noen verdier som vi lager lover om. Det er de deontologiske verdiene, altså de verdiene som utløser plikter. Deon på gresk betyr plikt, altså de rettighetsorienterte verdiene. Her er det skiftende diskurser omkring rettssikkerhet og personvern. Ikke minst fordi kriminalitetsbildet har endret seg så mye at vi ser klare tendenser til at rettssikkerhetstenkning og personvern blir ikke så bastante størrelser i en verden preget av terror og farlig gjengkriminalitet som det var bare for 10 år siden. Og det skal vi ta innover oss. Ønsker vi etisk sett et samfunn der vi i krigen mot farlig gjengkriminalitet, i krigen mot terror, lar rettsprinsipper og rettssikkerhet og personvernsprinsipper på båten i en så stor grad at vi undergraver det gode samfunn vi egentlig vil forsvare mot gjengkriminalitet og terror? Og disse verdiene er altså under diskusjon i forhold til moderne politimetoder, i forhold til rettssystemet, altså jurysystem og så videre. Og den diskusjonen kan dere godt delta i. Jeg har ikke sett noen helse- og sosialarbeidere være aktive i den diskusjonen. Altså, det er grunn til å minne om Chomskys gamle sannhetstese at det verste med krigen er at vi står i fare for å bli lik våre fiender. Altså, hvis vi bruker terroristenes metoder for å forsvare oss mot terror, hvis vi bruker gjengkriminelles metoder for å forsvare oss mot gjengkriminalitet, hvor mye har vi da oppnått? Respekten for egenverdet er et verdigrunnlag som selvfølgelig er understreket i mange sammenhenger, men egenverdet har en tendens til å vike for markedsverdet, markedsverdien. Vi har også hatt diskusjoner rundt retten til rimelig andel av velferd. Vi er et forferdelig rikt samfunn, men det er hårreisende når ikke engang rådmannen i Trondheim i dagens budsjettforslag klarer å legge seg på statens minstenormer for sosialhjelp. Det må være en tankevekker at verdens rikeste land ikke klarer å bli enige om noen minstestandard for hvordan de aller fattigste skal ha en rett til rimelig andel av velferd. Vi har en løpende diskusjon rundt ikke-diskriminering i forskjellige varianter, og noe av den diskusjonen sporer av, etter min mening, i forhold til det som er sentralt i denne diskusjonen, nemlig at man trekker inn egenskaper hos mennesker som ikke vedrører den sak som er til behandling. Det er det som er definisjonen på diskriminering. Og da er det klart at det er ikke diskriminering at menn ikke får barselspermisjon, for å si det sånn. Fordi det er noe med egenskapen til menn, at de ikke føder barn. Men altså, i den forstand at ting som har med saken å gjøre, det må vi jo selvfølgelig gjerne trekke inn når vi snakker om likebehandling. Men denne likebehandlings- og ikke-diskrimineringsdiskursen har kommet noe på avveie i forhold til at man hele tiden må stange imot disse som hele veien igjennom forsøker å dra inn ikke-relevante egenskaper hos mennesker for å si at de bør behandles på en bestemt måte. Tenk bare over hvilke egenskaper hos rusavhengige unge mennesker som dere jobber med, som trekkes inn i forhold til vurderingen av deres situasjon, som ikke har noe med saken å gjøre. Tenk over det. Så har vi da en deontologisk verdi, eller en rettighetsverdi som heter selvbestemmelsesretten, eller i moderne menneskerettighetstenkning, definert som informert samtykke. Og den er veldig sentral i forhold til hovedtema her, nemlig brukermedvirkning.
Fordi det nemlig to viktige etiske tradisjoner i forståelsen av selvbestemmelsesretten. Den ene tradisjonen denne deontologiske tradisjonen, som altså sier at ethvert individ har rett til å bestemme over sitt eget liv. Det en tradisjon som går tilbake til Magna Carta, som går tilbake til de grunnleggende tanke- og trosfrihetsrettighetene, og som handler om ytringsfrihet, som handler om trosfrihet, som handler om retten til å styre eget liv. Den andre tradisjonen mer preget av at det lurt, hensiktsmessig, formålstjenlig å la folk bestemme. Altså, de har ikke en grunnleggende deontologisk rett til det, men det formålstjenlig at de får være med å bestemme. Det kan være terapeutisk, det kan være lærerikt, det kan være effektfullt, og så videre, men da ser man hele tiden på formålet med brukermedvirkningens og selvbestemmelsesrettens vesen. Og derfor så vil dette høre mer hjemme i det jeg kategoriserer som instrumentelle verdier, altså verdier, verdifulle måter å gå fram på. Og her kommer da brukermedvirkning inn med alle dets varianter. Fra et reell brukermedvirkning, som du understreket betydningen av i åpningen her, til det som jeg synes må være en selvfølge, nemlig at man har et brukerperspektiv på det man går rundt og gjør i hverdagen. Men imellom der så det en god del varianter som dere sikkert kommer til å høre mye praktiske eksempler på i dette seminaret, og som jeg tror det viktig å sette under lupen. Mitt grunnleggende utgangspunkt at vi må aldri i diskusjonen om brukermedvirkning glemme betydningen av den menneskerettslige tradisjonen som handler om ethvert individs rett til å bestemme over sitt eget liv. Så finnes det verdier som kanskje fortrenger den verdien i enkelte ekstreme situasjoner, men i utgangspunktet det alltid en verdi, selv om den må vike plassen for andre verdier, for eksempel for å redde liv. Det slutter ikke å være en verdi i selvbestemmelsesretten, selv om den viker plass for andre verdier. Tilgjengelighet en verdi som vi så nå var ført opp i planen her. Tilgjengelighet et problem. Det for lang ventetid fortsatt. Å bygge opp tilbud i nærheten av brukeren, næromsorg, det en verdi. Tilrettelegging en verdi som særlig kommet inn i forhold til rehabiliterings- og habiliteringstenkning. Og ikke minst så tror jeg at vi må sette fokus på dette med individuell og differensiert tilnærming til brukerne. Et av kategoriseringens bivirkninger jo at man skjærer for mange over en kam, og at man ikke får den individuelle tilpassing og differensierte tilnærming til den enkelte bruker. Jeg skal komme litt tilbake til det noe senere. Endelig så har vi da et verdigrunnlag som diskuteres rundt tvangsproblematikken, og hvor vi har sett at både i forhold til mennesker med psykisk utviklingshemming og selvskadeproblematikken der, i forhold til psykiatrisk omsorg og i forhold til rusproblematikk, så har vi en løpende diskusjon omkring den legale tvangsbruk. Til og med i sykehjemmen den kommet inn i forhold til demensproblematikken. Men det som mitt utgangspunkt her at vi på rett spor når vi begynner å kalle en spade for en spade. Danskene kaller jo tvang for forsorg, og svenskene kaller det vård. Vi kaller det tross alt tvang. Det bra i seg selv. Og så må vi diskutere rettssikkerhetsproblematikken rundt tvangsbruk, og den har kommet, etter min mening, på rett spor, særlig i forhold til selvskadeproblematikken når det gjelder mennesker med psykisk utviklingshemming. Men frivillighet og tvangsbruk må alltid ha i mente at her det en verdi som i grunnen handler om frivillighet, selvbestemmelse, men hvor altså andre verdier kan fortrenge dette og legalisere bruk av tvang,
i forhold til for eksempel å redde liv. Så det noen verdier vi ikke snakker om. Eller vi helst ikke vil snakke om. Det kan vi kalle skjulte verdier. Det de verdiene som kommer til uttrykk når byrådet i Oslo vedtar forskjellige renselsesprosesser av hensyn til turistnæringen, det effektive, rene samfunn. Det de verdiene som kommer til uttrykk når man ønsker at dere skal jobbe billigst mulig, og helst ikke koste noe i det hele tatt. Det den tenkningen som, det verdier som kommer til uttrykk når vi snakker om at det kun de nyttige menneskene som har ekte verdi, fordi at da har menneskeverdet blitt erstattet med markedsverdet. Hvem nytter det å rehabilitere? Hvem skal komme først inn til behandling? Hele prioriteringsdiskusjonen i kjølvannet av lønning 1 og lønning 2 i norsk helsevesen har vært en viktig verdiavklaring, men hvor mye har vi klart å følge opp dette i møte med en globalisert markedsmekanisme som gjør mennesket til en vare, og hvor denne varens verdi måles på hva den kan tilføre av nytte og vekst for økonomien. Så har vi en verdi som handler om at vi gjerne vil at de skal holde seg unna oss. Skal ikke utdype den. Men den kommer jo blant annet til uttrykk i at veldig mange har den holdningen fortsatt at dette må noen fagfolk ta seg av. Det angår ikke oss. Blant pårørende familier så finner dere ikke kanskje så veldig entydig dette, fordi at noen familier er villige til å stille opp, vil ikke at deres unge skal holdes unna dem, mens andre har dessverre denne holdningen. Jeg snakker ikke så mye om de pårørende, men jeg snakker mer om så å si de skjulte moralske normene som gjelder i arbeidsliv, i skole, i det pulserende samfunnsliv som sådan. Alle disse verdiene gir to typer etiske utfordringer. Den ene type etiske utfordring ligger på det sosialetiske nivå, og hvor den sosialetiske utfordringen i første rekke må ses på som noe vi felles må jobbe med. Den andre type etiske utfordring er da de nærhetsetiske, som jeg skal komme til om litt. Men de sosialetiske utfordringene er i første rekke knyttet opp til dette med at vi har vi har disse skjulte verdiene som jeg nevnte, som ligger der som mer til stede enn det jeg liker å tenke på, kanskje særlig i forhold til politikeres prioritering. Men i verdimessig sammenheng så ligger det også noen etterslep fra gammelt tankegods som handler om at fortsatt så blir rusavhengighet, i hvert fall i ekstreme former, sett på som ensbetydende med en kriminell handling. Altså det vil si at angsten, forsvaret mot dette atferdsmønsteret blir såpass nevrotisk fra samfunnets side at vi har en utfordring i seg selv å utvikle en større forståelse for fenomenet rus, i stedet for den fordømmelse og den fordomsfulle holdning som preger det jeg kaller nå her verdimessig etterslep. Vi har en utfordring i forhold til ekskludering og inkluderingsproblematikken. Det er liksom ikke så mange som nå roper opp og sier «send alle narkomanene til Jan Mayen». Men jeg husker jo at det ble sagt på fjernsynet. Og det var jo uttrykk for en ekstrem ekskludering som egentlig var like farlig som jødeforfølgelsen i Tyskland. Satt på spissen.
Men vi har allikevel mye å hente fra erfaringer i andre felter når det gjelder inkluderingsproblematikk. Vi har hatt en reform for mennesker med psykisk utviklingshemming, for eksempel, den såkalte HVPU-reformen, eller ansvarsreformen. Og vi må stille oss spørsmålet, hvor vellykket har den vært i forhold til inkluderingsproblematikken? En ting er å bygge ned de store sentrale institusjonene, men en annen ting er, har vi fått i mange kommuner noe institusjonslignende bofellesskap som egentlig har vært er like isolerende som de gamle sentrale institusjonene? Og hva handler dette om? Jo, det handler om at integreringsarbeidet blir feil innstilt. For når man snakker integrering i Norge, så snakker man hele tiden om hvordan de, altså rusbrukere, innvandrere, alle grupper som er marginaliserte i det norske samfunn, man snakker hele tiden om hvordan de skal bli mest mulig lik oss. Hvordan de skal tilpasse seg oss. Man snakker altså bare om de marginaliserte. Man snakker veldig lite om hvordan folk flest, og det begrepet har jeg valgt helt bevisst, hvordan folk flest skal tilpasse seg de andre. Og jeg tror at en integrasjonstenkning, sånn grunnleggende etisk, kan aldri lykkes hvis man ikke jobber i forhold til begge grupper. Hvor mye av din arbeidshverdag handler om folk flest og deres holdninger til brukerne dine? Kanskje er det en utfordring, sosialetisk utfordring, å gjøre mer der. Så er det helt nødvendig på et sosialetisk grunnlag å ta et oppgjør med forskjellen mellom likeverd og nåde og godhet. Nåde og godhet, det kommer fra den vellykte som kan øse av sin rikdom, sin overlegenhet, sin velfungerenhet, og som kan gi nåde til de som er verdige til det. Det er en holdning, grunnleggende holdning, som handler om oss og dem, og stakkars dem, og hvor vi speiler vår egen vellykkethet i andres misere. Og det er en helt annen verdi enn likeverd. For i likeverdet så gjenkjenner jeg de destruktive kreftene i mitt eget rusmisbruk, eller rusbruk, med de kreftene som herjer den jeg har en samhandling i forhold til. Og den likeverdsproblematikken, den må vi jobbe med hver eneste dag, for det er så lett å falle tilbake til den vellyktes godhet og nåde som grunnholdning i den sosialetiske relasjonen. Det siste kunne selvfølgelig også plasseres under den nærhetsetiske utfordring, men den nærhetsetiske utfordring er, slik jeg ser det, en utfordring som handler om din etikk i forhold til dine brukere. Og her vil jeg da i første rekke trekke fram det jeg lovte å komme tilbake til, nemlig kategoriseringens farer. Det er slik at når et menneske får en kategoritilhørighet, som for øvrig stimuleres av at diagnosen bidrar til at man får goder, man får rettigheter i samfunnet, man får en viss avslappethet i forhold til skyldfølelse, fordi man får denne diagnosen, så er man sånn, og da kan man ikke noe for det, og så videre. Altså, det er mange positive stimulanser til å la brukere selv få en kategoritilhørighet og trives godt i denne kategoritilhørigheten. Og det hjelper også fagfolkene til å se likheter mellom kasus, mellom individer som har de samme mønstre i atferd, i kroppslige funksjoner, og så videre, og så videre.
Men farne ved det at man slutter å se individet. Farne at man i stedet for å se hans, med hans rusbruk og hans individuelle atferdsmønster og hans individuelle psykiske tilstand på dette atferdsmønsteret, så begynner man i stedet å se den unge rusmisbruker i alminnelighet i ham. Og det betyr at han skal ikke bare trekke på sine problemer, han skal også trekke på den diagnostiserte kategoris problemer. Hvis dere skjønner hva jeg mener. Altså faren at man slutter å se individet, fordi man, altså man ser ikke trærne for bare skog, for å snu på et uttrykk. Så ligger det selvfølgelig også i dette en fare for at man gjør et mistak i hele sin behandlingsvirksomhet. Et mistak som Hans Skjervheim kalte, den norske filosofen Hans Skjervheim kalte det instrumentalistiske mistak. Det og Skjervheim blir ofte misforstått, fordi at han sier at instrumentell tenkning, altså mål-middeltenkning, helt ok. Hvis man bruker det til det skal brukes til, nemlig for eksempel å trene opp en helt konkret ferdighet i å mestre noe. Men det mistaket han snakker om, eller feilgrepet som det heter på bokmål, det hvis man overfører den type behandling og den type pedagogikk på det å mestre livet. Altså det har ingen... Altså, jeg pleier ofte å trekke inn et eksempel fra atferdsterapien. Altså, hvis man vil øve opp et menneske til å spise med kniv og gaffel, så kan man godt få til det gjennom instrumentalistisk tenkning, og man kan øve og øve og gi positive sanksjoner på en atferd som fører til at vedkommende slutter å spise med hendene og begynner å spise med kniv og gaffel. Men hvis da denne treningen fyller hele livet til denne brukeren, så må man stille det grunnleggende spørsmålet: er det meningen med livet å spise med kniv og gaffel? Og dette tror jeg dere kommer ut for dere skal altså jobbe, ikke sant? Ikke bare med å avruse, få til arbeidstreningsopplegg og så videre. Dere snakker med brukerne om ganske eksistensielle spørsmål. Dere snakker om framtid, dere snakker om hvem de hvordan de føler seg i forhold til andre. Og på disse feltene må dere aldri bruke de instrumentalistiske, metodiske tenkemåtene. Det Skjervheims budskap. Og det like aktuelt nå som da han skrev det i 1978. Ja, jeg rekker jo ikke alt, men kontrollsamfunnets stille framvekst og den økte angsten for det engstelige, det tror jeg... det har sammenheng med det jeg nevnte i stad når det gjelder de metodene vi bruker for å forsvare oss mot farlige fenomener i samfunnet. Men et nærhetsetisk problem og en utfordring for dere, det jo å hele tiden stille filosofiens hovedparole opp, nemlig det som stod på inngangen til oraklet i Delfi: kjenn deg selv. Kjenn deg selv. Hvem du som den gode helse- og sosialarbeider som i stand til å møte det ukjente, det mystifiserte, det provoserende? Klarer du å møte deg selv, din egen angst for det ukjente, din egen irrasjonalitet i forhold til det mystifiserte, og din egen redsel for det provoserende, da tror jeg du på vei til å bli en etisk bevisst helse- og sosialarbeider. Men flykter du unna dette, inn i byråkratiet, inn i kategoriseringene, inn i den instrumentelle tenkningen, inn i jakten på de perfekte metodene, og nekter å møte deg selv i forhold til dette vanskelige, da tror jeg etikken ligger ganske dårlig an. Jeg tror at noe av det som helt grunnleggende, og hvis dere ikke får med dere budskapet mitt på annen måte, så tror jeg kanskje at dere kan få det med hvis jeg snur
budskapet mitt på hodet. Nemlig å si, hva det vi gjør hvis vi handler uetisk? Altså hvis vi dropper etikken og turer fram. Jo, da gjør vi brukeren, kollegaen, de vi relaterer oss til demoner. Det en måte å gjøre det på. Jævla hurpa der, altså. Han satans fyren, han sprekker igjen. Ikke sant? Altså, hvis du, en moderne form for demonisering er nemlig banneord. Altså, stigmatiserende bannskap om enkeltmennesker. For vi har liksom slutta med den der demoniseringen som man drev med i middelalderen, når man brente hekser eller andre grusomme ting. Men vi har rester av demonisering. Altså, en ting at vi har det i krig, ondskapens akse og alt det der, men vi har det i vårt daglige virke som helse- og sosialarbeider gjennom den stigmatiserende landskapet. Jeg har selv hørt det. En annen måte å legitimere uetiske handlinger på er å avhumanisere gjennom å rangere eller gradere menneskeverdet og gjøre noen til annenrangs eller mindreverdige mennesker. Lenge var dette knyttet bare til raseegenskaper, altså at jøder, sigøynere i holocaust, samer, tatere i norsk etterkrigspolitikk, var definert som annenrangs mennesker. Og dette kan vi ta historisk innover oss og si at heldigvis ikke vi sånn. Og da spør jeg, ja, har vi nok selvinsikt i vår samtid til å si at vi ikke sånn? Jeg har møtt for eksempel indignerte medpolitikere i min hjemkommune som sier at ja, eldreomsorgen så dårlig. Ja, jeg enig i det. Ja, men tenk deg, altså nå det snakk om at de eldre må gå på sosialkontoret. De må bli sosialklienter for å overleve. Og så tenkte jeg, det var jo forferdelig. Men altså, den indignasjon som lå i begrepsbruken sosialklienter i det utsagnet, i seg selv en nedverdigelse av de som har en livssituasjon som gjør det nødvendig for dem å leve på sosialkontoret. Her det på en måte sånne ting vi må vakte oss for, og vi kan gjenta dette med at hvem sitter nederst ved bordet i norsk sosialpolitikk i dag? Jo, det rusavhengige og sosialklienter. Og spørsmålet om vi ikke i praksis gjør de til annenrangs borgere. Det skal bli spennende å se NAV-reformen nå, hva man gjør med de som ikke passer inn i forhold til opplegg felles mellom sosialkontor, trygdekontor og arbeidskontor, og som lar seg, så å si, føre tilbake til å bli gode snekkere, eller ta utdanning, eller gjøre andre aktiviteter. Altså, de som faller utenfor det, hva kommer til å skje med de? Vil vi få en kategori uverdige trengere, de som ikke står opp på morgenen? Ikke sant? Og hva gjør vi i forhold til det? Vil de bli utdefinert fra menneskeheten? Vil de bli avhumanisert? Det en utfordring. Men den største utfordringen ligger jo i, faktisk, ved siden av at vi også til dels gjør folk usynlige, få dem vekk, ut av syne, ut av sinn, som også en mekanisme for å gjøre uetiske ting, så det den største utfordringen for dere som fagfolk i dag, tror jeg, ligger i den avhumanisering som måtte foregå når dere gjør brukerne til objekter for egen behandling. Objekter i den forstand at de blir en ting, en sak, en kategori. Altså, ironisk nok, så det noen av dere som har titlen saksbehandlere. Kanskje. Altså, og i det øyeblikk din bruker anonymiseres gjennom å tingliggjøres, gjennom å bli en sak i byråkratiet, og ikke minst gjennom den diagnostiske kulturs bakside,
Ja, da ikke vedkommende lenger et medmenneske, da blir vedkommende et objekt. Og disse mekanismene tror jeg vi skal være oss veldig bevisst, fordi det noe med at den gyldne regel som finnes i alle kulturer, å gjøre mot andre det gode du vil at andre skal gjøre mot deg, den oppheves hvis den andre ikke lenger et menneske. Hvis den andre avhumaniseres, da opphøyes den viktigste etiske regel av alle regler. Og det skal vi være veldig obs på, at den dagen vi tar oss selv i å demonisere gjennom vanskap, nedvurdere gjennom gradering av menneskeverd, eller tingliggjøring eller objektgjøring av andre gjennom diagnoser, usynliggjøring gjennom utstøting, ja, hvis vi gjør slike ting, da vi på ville veier i forhold til den grunnleggende etikk. Primæretikken, som Skjærheim kalte det. Hva så? Ja, vi kan gå inn i kategorienes ansvarsfraskrivende labyrinter. Vi kan jakte på de perfekte, effektive, instrumentalistiske metodene. Og da sier jeg auf Wiedersehen, herr Mengele, doktor Mengele. For det var jo det han drev med. Jakten på de perfekte forskningsmetoder. Vi kan utvikle avvergemekanismer mot reformer og ny tenkning. Vi kan gå helt trøtt og si, gi meg en annen jobb. Og så kommer det en polsk dame som sier, dzień dobry, Margasota. Margasota. Altså, gi meg en annen jobb. Gjennomtrekk. Nei, dere selvfølgelig så motiverte for det arbeidet dere i, at den uaktuell. Men det en ting når dere snakker brukermedvirkning som jeg gjerne vil trekke fram, og det faren for å bygge kunstige nettverk. Jeg møtte en bruker som sa, han møtte en støttekontakt, og så sa han, vet du hva Lars Gunnar, sa han? Etter 5 minutter sa han at hun var glad i meg. Og da tenkte jeg, ja, var det kjærlighet på første blikk? Eller? Altså, det var i hvert fall ikke et nettverk. Det var ikke ekte. Det var et eller annet sånn tillært. Så det å bry seg jo en grunnleggende etisk holdning, altså. Og det løses ikke ved å lære seg å si at man glad i noen. Jeg tror på verdibevissthet. Jeg tror at dere skal se de målformuleringene, se de rettighetene, se de metodiske verdiene som dras fram i feltet deres. Gjør dere bevisst de verdiene og se hvordan de brukes i hverdagen. Jeg tror dere må jobbe hardt og grundig for å få rom for refleksjon. Jeg tror dere må ta ansvar for de valgene dere gjør. Jeg tror dere må definere behandling som samhandling, hvis dere tar brukermedvirkning på alvor. Jeg tror dere må sette på dagsorden at integrasjon angår alle, ikke bare de marginaliserte. Og jeg tror at vi hele tiden og kontinuerlig må jobbe med å forstå rusing og galskap, for det ikke så uforståelig når det kommer til stykket. I det etiske arbeidet tror jeg det ligger 3 hovedkategorier av utfordringer. Den ene å fremme verdiene, altså ta noen av de verdiene jeg har trukket frem i dag, både de vi holder taler om og de som vi lager lover om og de som vi trekker frem i andre sammenhenger. Disse verdiene bør gjennomsyre feltet. Det kaller jeg å fremme verdier. Og det et etisk prosjekt i seg selv. At verdibevisstheten skal bli større, at verdiene skal få en fremtredende plass, både i årsrapporter, i evalueringer, men ikke minst i det daglige virket. For eksempel å ta
brukermedvirkning på alvor, slik feltet her er på vei til å få til. Så er det jo en kjempeetisk utfordring å prioritere under knappe midler. Og der vil jeg bare si en ting, og det er at vi må alltid prioritere. Vi kan syte opp over knappe midler og snakke om urettferdig fordeling i samfunnet. Det skal vi gjøre, ja vel. Men vi må ikke innbille oss at det finnes på denne jammerdal, kloden vår, en situasjon der vi ikke har behov for å møte knapphet med prioritering. Det vil alltid eksistere knapphet. Hvis det ikke fantes knapphet og lidelser og behov for å prioritere, da hadde vi hatt en paradisisk tilstand, og det har vi ikke. Og det kommer vi aldri til å få. Det er mange kloke myter i de store og små religioner som har understreket dette, fra den jødisk-kristne fortelling om utrivelsen fra paradis til historien om Prometheus i gresk mytologi. Jeg rekker ikke å gå inn på det nå, men de handler jo om at man går ut i en knapphetsverden, i en verden full av knapphet på tid. Man dør, ikke sant? En knapphet på goder. Det finnes sult. En knapphet på kjærlighet. Det finnes hat. Å tro noe annet er en illusjon, og derfor skal vi lære oss å prioritere. Det er en etisk viktig oppgave å hele tiden legge til grunn verdier når vi skal prioritere. Men så har vi det vi ofte snakker om. Og jeg tror jeg har et etisk dilemma. Det handler svært ofte om at vi må velge mellom to onder. Og der møter vi lojalitetskonflikter. Du har brukere som har motsatte interesser. Du har pårørende og brukere som har motsatte interesser. Du har deg og dine kolleger som har motsatte interesser. Og du må velge side. Og uansett hvilken side du velger, så velger du fra noen, og da blir det noe galt ved det. Og du må velge det minst gale. Og det å øve seg til å klare å ta lojalitetskonflikter og finne verdimessige kriterier for valg av lojalitet, det tror jeg er en praktisk og viktig etisk utfordring. Dere har rollekonflikter. Skal jeg gå ombord i dette? Er dette mitt ansvar? Jeg forventes å gjøre det og det. Jeg forventes både det ene og det andre. Jeg er både hjelper og kontrollør, ikke sant? Det er masse brukere som sier, ja, men jeg trodde du var en sånn som skulle gjøre ditt og gjøre datt. Du får altså uklare forventninger. Og til sammen så kan forventningene, måten du svarer på dem, konstituere jo din rolle. Og veldig ofte så møter du da deg selv i en rolle som ikke du klarer å forene med en annen rolle. Og da må du velge rolle. Og slike valg er også viktig å kunne treffe ut fra verdimessige prioriteringer og kriterier. Og så har vi da de etiske problemene som skyldes at du vil og vil, men får det ikke til, fordi at det er ikke virkemidler som er tilgjengelige eller ønskelige for å nå målene. Og hva gjør du da? Senker du lista, eller skaffer du deg nye virkemidler? Eller må du leve i spriket mellom idealer og realiteter? Svært ofte må vi det også. Måten vi tar denne utfordringen på, kan i seg selv være en etisk utfordring. Og disse typene etiske konflikter tror jeg er viktig å identifisere, slik at den etiske frustrasjon ikke bunner i et kaos av frustrasjon som sier, å, det er et eller annet, jeg vet ikke hva det er, jeg får ikke til å gjennomskue hvorfor jeg er så sliten og forvirret og frustrert og ikke får dagen til å gå bedre. Ja, prøv å nøste opp hva slags type etisk problem du sliter med. Bare det kan jeg love hjelper. Noe av det som jeg tror også man skal tillate seg når man skal jobbe med yrkesetikk, det er å velge en
pragmatisk holdning til etiske teorier. Jeg skal ikke stresse denne her refleksjonsmodellen min, det er mange av dere som kjenner den fra før, men, og den ligner veldig på Johan Vetlesens klok modell, som andre kjenner. Det som er, skal vi si, hovedbudskapet i disse refleksjonsmodellene, det er at du kan aldri løse et etisk problem ved å få noen andre til å fortelle deg hvordan du skal gjøre tingene. Du finner ikke løsningen a priori på forhånd. Du finner ikke løsningen i enkle regler. Du finner ikke løsningen i oppskrifter. Det du må gjøre er å reflektere. Da må du trekke inn verdiene. Du må trekke inn hvordan du er påvirket av omstendigheter. Men du må også tillate deg å trekke inn de etiske teoriene som både tar for seg pliktetiske perspektiver og kombinere disse med de konsekvensetiske perspektivene. Altså de deontologiske og teleologiske perspektivene. Tradisjonelt så har i etikkens verden disse perspektivene slåss litt om virkeligheten og slåss litt om å ha hovedfokus. Min erfaring etter å ha jobbet med etikk noen år er at vi kan komme veldig langt ved å forsøke å bruke begge perspektivene. Vi kan både snakke om hvilke rettigheter en person har og hvilke plikter det utløses hos oss, men vi kan samtidig snakke om hva er det som virker, hva er det som gir resultater inn i fremtiden. Da vil noen si at ja, det ene kan være uforenlig med det andre. Ja, det er det. Men ved å tenke begge deler, så blir man bedre opplyst til å gjøre det som er etikkens helt grunnleggende kjerne, nemlig det eksistensialistiske valget å velge. Hvis du velger å ikke velge, er det også et valg. Og hvordan du løser dine etiske dilemmaer og utfordringer og prioriteringer, det må du altså reflektere deg frem til selv, og da kan du opplyse deg selv så godt som mulig i forhold til det valget. Hvis du ikke har ansvaret for noe, så har du allikevel ansvar for å si hva du mener burde være den ansvarliges beslutning. Og dermed så vil jeg si at etisk refleksjon, det er bare grunnlaget til å bli forvirret på et høyere nivå. Selve forvirringen, den er kun mulig å gjøre gjennom det aktive eksistensielle valg og si jeg går for det og jeg tar ansvaret for det. For uten frihet til å velge under ansvar så finnes det ingen etikk. Ganske enkelt. Alternativet er å definere seg selv som robot. Og jeg tror dere er frie, oppegående mennesker som er i stand til å velge, og jeg ønsker dere lykke til med det fremtidige etiske arbeidet i dette viktige feltet som dere er en del av. Takk. Hvis det noen som er blitt sørger på et høyere nivå, så synes jeg det skal koste på oss tid til å stille spørsmål til å ringe oss fra tankeverket. Det var interessant. Det skal være altså et arbeidning som vi kan kjøre ut, så hvis det noen som har lyst til å prøve seg, så gjør vi det. Det er mye trønner, ja. Vi skjønner folk, men er det ikke noen bergensere her også da? Og som Brann vant, så må de jo tørre å stå frem. Er det noen som har spørsmål? Respons? Alt var veldig klart. Der kommer en.
Hallo? Ja. Du snakket litt om forskjellen mellom likeverd og nåde og godhet. Og så sa du også senere et sitat her, etter 5 minutter så sa hun at hun var glad i meg. Jeg lurer litt på om det likeverdsidealet som du snakker om rett og slett mulig å få til i praksis mange ganger, og at det ofte blir et sånt skille i en fasade med likeverd. Ja, altså jeg er helt enig med deg at det er veldig vanskelig å få til, men jeg synes jo kanskje at den beste oppskriften ligger hos Søren Kierkegaards ydmykhetsprinsipp. Hvis du i sannhet vil hjelpe en annen, så må du forstå at det å hjelpe ikke er å herske, men å tjene, og det er villighet til inntil videre og ikke forstå hva den annen forstår. Altså det betyr ydmykhet i betydningen underkastelse. Altså Kierkegaard har jo skrevet videre i det sitatet, men det husker jeg ikke ordrett, at hvis du allikevel bruker din merviten uten denne ydmykheten, så gjør du det bare for å prale, altså skryte av hvor flink du er. Det er ydmykheten som må komme først. Og det tror jeg er utgangspunkt for å bygge en likeverdstanke, at du ser den andre som en person som er ekspert på sitt liv. Og den ekspertisen må du ha tak i før din ekspertise kan få rom. Der tror jeg det ligger en kime til likeverds... Altså... og fremme idealet likeverd. Takk. Jeg skulle gjerne fortsatt lenger på den tematikken her, for det var veldig